skal være en god vinter. På et tidspunkt skulle jeg bestemme meg for å få barn som min karakter. I stedet jeg gikk på byen og spurte en mann. Hvordan, hva ville du ha gjort? Jeg kommer igjen på det. Hvis jeg på et tidspunkt skulle tenke meg å få barn, hvordan ville du da ha gjort det? Hvordan jeg ville ha gjort det? Ja. Som din karakter i presenter. Ja, hun gikk ut og spurte en mann. Jeg, for å si det sånn jeg egentlig har tenkt å gjøre det, er at jeg har tenkt å bruke min beste venn. Vi fant ut i dag at vi må passe på at han ikke bruker for stram stuss. Fordi at jeg kan gjøre en steril. Så jeg har passet på at den saken hans er like viktig for meg som den er for han. Men jeg skal finne min beste venn, Emanuel, og vi skal ha barn sammen.